Ærede president, som flere har vært inne på her, så er det jo sånn at de flyktningene som nå kommer til Norge har veldig ulik bakgrunn. Og veldig ulik alder. Mens noen kommer og er analfabeter, så er det andre som har høy utdannelse, snakker mange språk, gjerne har et godt utgangspunkt for å klare seg veldig bra i et land som Norge. Så er det jo sånn at noen flykter mens de er i utdannelse, som gjør at de ikke får fullført den utdannelsen som de har begynt på, men allikevel har gode muligheter til å klare seg hvis de bare hadde fått fullført utdannelsen sin. Jeg har hatt møte med norske universiteter som er veldig tydelige på at de ønsker å bidra inn i den situasjonen som vi har nå. Og blant annet så nevner de nettverk eller programmer som heter Students at Risk eller Scholars at Risk, som handler om at kommer du som student, men ikke har fullført, så kan du få fullføre graden din på et universitet. Jobber du innenfor akademia, så kan du få jobb innenfor vårt akademia. Vil statsråden se nærmere på sånne ordninger? Statsråd Røe Isaksen? Absolutt. Jeg vil absolutt se nærmere på det. Og jeg vil også si at alle institusjoner, enkeltmennesker, bedrifter som nå i disse dager og de siste månedene har sagt at vi vil bidra, de kommer til å bli spurt om å bidra. Altså de vil måtte bidra, for den utfordringen vi står overfor nå er så formidabel at vi klarer det ikke hvis vi bare lener oss tilbake og altså, det er veldig bra med kortsiktig engasjement og det at det mellommenneskelige engasjementet vekkes og at vi får dugnader, men dette er en langsiktig utfordring for det norske samfunnet. Og så mener jeg også at universitets- og høyskolesektoren må forberede seg på å levere enda mer enn bare type students at risk. Jeg mener de må forberede seg på å for eksempel se om det er måter å levere moduler av medisinutdanning på, så man kan få godkjent utenlands medisinutdanning, ingeniørutdanning tilsvarende. Jeg mener at vi må se på om fagskolene, som er en viktig sektor, også kan bidra til å gi yrkesrelevant arbeidsnær utdanning til en del av de som kommer. Så her må alle bidra.